I OneDrive er det til at deila filer vi ånder. Dette gjør at hit kunne skriva saman i samme skjelle, og medan det hver sitt sted. Og dette kan altså hjelpe øyelig vel, imot til at man fyrir ofta sender telteposter vi vifest til noen annan. Og i OneDrive er det så at man har et skjell man arbeider i, man vet alltid hva det det skjellet man skal fære til. I OneDrive er det eisende det som vi kallar for versjonshistorikk. Dette mestrer av filene, så det er gøymta leipande medan du arbeider vidt dem. Og dette mestrer så at du kan alltid fære atter ut uten noen filen. Om du har mistet okkur vekk som du saknar, så kan du alltid bakka en versjon eller tvær atter. Så du har faktisk ångat du mistet nega vekk. Og dette er en øyelig smart funksjon at det er. I OneDrive er alle dine filer gøymta i skeiðinum, men det ber til å samstilla tvina teltet vi OneDrive, så at alle dine filer ligger eisen i teltene. Så du arbeider akkurat på samme måte som du platt å gjøre, bare til at 18.4 er likket alle de gøymer i skeiðinum, og du skal ångat de hukse om at nega blir vekk. Da vi tar som OneDrive, så er OneDrive tøyt egna filedrev i skeiðinum. Dette mestrer at det er bare til hus med å ha til det. Vi har en annan skeið som heter SharePoint, her som ikke heter filedeiling i SharePoint. Og her er det flere folk som har adgang til samme filer. Så om du husker at de som stoner skulle flere ha adgang til samme filer, så er det ofte tannparsen av SharePoint vi skal ligge etter. OneDrive er lukket som til en sjølvan som du kan spjøre øren inn til tøyt filedrev. Av OneDrive-skeiðinum her hittar vi etter hvordan OneDrive honker sammen, hvordan det har vært gømt i skeiðinum, hvordan du kan deila filer ved ånder, hvordan du kan styre filen så at ånder ikke langer har adgang til denne filer. Og vi hittar eisen etter hvordan du kan samstilla alle denne filer vid heltene. Så i stort så røyner vi at lære deg om OneDrive på en måte som tid lattelig kommer for i gang vi tar det av at man har vært skeid-joken. Så velkommen av Hjá Synergi og hesen anbonen, og ring endelig om du har spørninger.